Når det gjelder leir, så er det flere grunner til at man velger et spesielt sted. Sånn som for eksempel her. Dagens marsj er over. Jeg vet at det er en time dagslys igjen før det blir mørkt. Får øye på denne her. Den er kjempefin å fyre bål inntil. Ser etter en tyrirot. Den brenner i timesvis med nesten ingenting arbeid for meg. Og med bålet gående så kan du holde deg varm innimellom mens du setter opp telt eller henter vann. Eller kan du gå bort og varme tær her inne hvis du fryser på beina. Ikke sant det, gitten? Skal vi få opp bålet? Før jeg går videre nå etter den korte drikkepausen her, så skal jeg jogge ut og ta med noe av det der. Det er ikke det at det er vanskelig å fyre bål nå, men bare gammel rutine. Plutselig så begynner det å plaske regnet. Da kan det være greit å ha litt tørre never tilgjengelig. Det er til bål i kveld og i morgen tidlig. Det er nesten aldri så lett å fyre bål som når man er i granskogen og det ikke har regnet på noen dager. Det er bare å gå innunder i bånd og knekke av de tørre kvistene her. Gjerne en del av det aller minste. Et par never av det, så kan du starte bålet. Jeg går lange turer i terrenget, tar meg en tom ryggsekk og sanker den full av ved. For det får jeg på kvelden. Så har jeg alltid med meg en liten vanntett pose med en kniv, litt tørre never, kanskje noen tørre trefliser som det er litt kvar i. Så for å starte bålet kjappest mulig. Det betaler seg i en sånn situasjon når det er kald og trøtt og sliten. Nå går vi i en kald natt i møte, tror jeg. Og bare fyr bål.